Takk for det, president. Til slutt i denne debatten så finner jeg grunn til å sitere fra politilovens paragraf 1, der det står at staten skal sørge for den polititjeneste som samfunnet har behov for. Politiet skal gjennom forebyggende, håndhevende, hjelpende virksomhet være et ledd i samfunnets samlede innsats for å fremme og befeste borgernes rettssikkerhet, trygghet og alminnelig velferd for øvrig. Så president, politiet utfører oppgaver som beskrevet i politilovens paragraf 1 hver eneste dag, hele året, og er samfunnets maktorgan i fredstid. Ingen andre yrkesgrupper er gitt tilsvarende oppdrag av staten. Samfunnsoppdraget innebærer stor grad av risiko for politiet og gir også staten et stort ansvar. I ytterste konsekvens så er denne yrkesgruppen villig til å sette liv og helse på spill for å løse samfunnsoppdraget. Og proposisjonen peker også på at behovet for særskilt vern syns størst i sakene knyttet til politioperativ trening. Så jeg er veldig glad for, president, at denne ordningen nå kommer på plass for politiet, og så får en, som tidligere sagt, eventuelt komme tilbake til behovet for endringer i annet lovverk.